Ja, ærede president, sist men ikke minst. Formelt sett også gratulerer til Asheim som ny forsknings- og høyreutdanningsminister. Og god president, spørsmålet lyder. I 2018 konkluderte styret ved Oslo Met om at studiesteder på Kjeller skulle opprettholdes. Nå lanserer rektor et forslag om å sentralisere virksomheten til Oslo. Mener statsråden har en hastebeslutning allerede i mars tilfredsstille kravet til forsvarlig utredning og medvirkning? Statsråd Asheim. President, la meg begynne med å takke for hyggelig gratulasjon fra representanten før jeg svarer på spørsmålet. Etter at Høgskolen i Oslo og Høgskolen i Akershus fusjonerte i 2011, så har den nye institusjonen Oslo Met fått gjennomført flere utredninger og kartleggingsarbeid om fremtidig utvikling av campus i Romeriksregionen for både Kjeller og Lillestrøm. Nå er jeg ikke enig, president, i representanten Strand i at styret i 2018 konkluderte med at studiestedet Kjeller skulle opprettholdes. Styret vedtok følgende den 25. oktober 2018. På bakgrunn av dialog som har vært med huseier i Kunnskapsveien 55 på Kjeller, Hemfosa Samfunnsbygg AS, vedtar universitetsstyret at Oslo Met går i forhandlinger med Hemfosa med sikte på å videreføre leieavtalen på Kjeller. I styrebehandlingen om lokalisering på Romerike så ble det fremmet to alternativer. En, konkurranseutsette ny campus på Romerike, eller to, gå i forhandlinger med Hemfosa Samfunnsbygg AS med sikte på å redusere leiekostnadene for eksisterende campus på Kjeller. Hensynet til å spare leiekostnader ble vurdert til å veie tyngst, og styret ved Oslo Met vedtok alternativ 2. Oslo Met har fremforhandlet en ny leieavtale med Hemfosa Samfunnsbygg AS med løpetid til sommeren 2043. Avtalen vil gi en besparelse på 20 millioner kroner i husleie hvert år, som også gjøres gjeldende for resten av inneværende avtaleperiode frem til sommeren 2023. Det vil tilsammen gi 90 millioner kroner i lavere husleie. Den samlede kostnaden for Oslo Met med den nye leiekontrakten er på rundt 1,15 milliarder kroner. 16. desember 2019 så ga Kunnskapsdepartementet Oslo Met fullmakt til å inngå leieavtale med Hemfosa Samfunnsbygg AS om leie av lokaler på Kjeller. Som representanten viser til, så sendte rektor ved Oslo Met, Kurt Rice, et brev til fakultetsstyrene den 15. januar i år for å igangsette en ny prosess ved universitetet. Han har bedt dem vurdere to alternativer. 1. Samle hele virksomheten i Oslo, eller 2. Underskrive den nye leiekontrakten på Kjeller. På bakgrunn av en samlet vurdering av økonomi, bærekraft og innspill fra enhetene, vil rektor fremme en sak for styret i mars. President, utredningsinstruksen og instruks om håndtering av bygge- og leiesaker i statlig sivil sektor gir krav og bestemmelser for å sikre et godt beslutningsgrunnlag for styring av bygge- og leiesaker i statlig sivil sektor. De gjelder også for universitets- og høyskolesektoren. Av bygge- og leiesaksinstruksen fremgår det at departementet er ansvarlig for å utrede lokalbehov på sine ansvarsområder når det er behov for å endre eller få nye lokaler. Utredningen skal ivareta hensyn til effektiv areal- og ressursbruk og skal omfatte analyse av arealbehov, overordnet vurdering av lokalisering, kostnads- og usikkerhetsanalyse og vurdering av leie i markedet eller statlige lokaler. Oslo Met, som et statlig forvaltningsorgan, har ansvar for utredningsarbeidet. Jeg registrerer som nevnt at rektor vil fremme en sak for styret i mars om fremtidig lokalisering av Oslo Met, og jeg forventer at Oslo Met legger opp til en god prosess og gjennomfører de nødvendige utredningene før styret fatter en endelig beslutning i saken. Takk for svar. Regjeringen har jo fastsatt mål om å redusere kostnader for leie av kontorlokaler med 15% unna 2029. Og dette høres ut som å være, eller ny leieavtale på Kjeller høres ut som kunne være i tråd med det. Universitets- og høyskolebygg har jo hovedsak både spesialrom og kontorlokaler. Konsekvenser ved avvikling på Kjeller eller plassmangel i Pilseredet er hittil ikke offentlig vurdert. Og to fakultetsstyrer ved Kjeller for fakultetene for helsevitenskap samt lærerutdanning og internasjonale studier stemte for at det trengs bedre utredning av konsekvensene, kom det fram av Romerikets blad i går. Og der er rett og slett spørsmålet, hvilken nedre grense for vurdering av konsekvenser mener statsråden man bør ha før man gjør vedtak om å avvikle et helt studiested, og om å følge bygge- og leiesaksinstruksen er godt nok etter statens utredningsinstruks? Statsråd Asheim.
President, det er helt riktig som representanten viser til at det foregår nå en prosess i Oslo Met som institusjon, og Stortinget har faktisk pålagt regjeringen og meg som ansvarlig statsråd å respektere de prosessene i institusjonene akkurat nå. Og det betyr at jeg kan ikke gå inn og gripe inn i de diskusjonene som de har, og det er helt riktig, de forskjellige fakultetsstyrene diskuterer og lander også på litt ulike konklusjoner. Men det som jeg forsøkte å påpeke i mitt første svar, det er at det er ganske tydelig utredningsinstruks på disse spørsmålene. Det er altså ikke slik som representanten egentlig spør om, altså holder det å bare vedta det basert på en sak? Nei, utredningsinstruksen er helt klar. På alle de hensynene som jeg viste i mitt første svar skal være utredet skikkelig før man tar en beslutning, og det kommer jeg til å følge nøye med på. God president, jeg synes jo statsråden kommer med betryggende svar med tanke på utgreining, og det ser vi frem til å få mer fakta på bordet, rett og slett. For det er ingen tvil om at organisering av studiesteder, utdanningstilbud, forskning og daglig forvaltning er en del av ansvar til styret for institusjonen. Samtidig så har regjeringen gjennomført en strukturreform som har lagt store føringer. Og fusjonsavtaler mellom Høgskolen i Akershus og Høgskolen i Oslo legger opp til en sterk kobling mot blant annet instituttsektoren på Kjeller. Og en forutsetning om, at aktivitet ved fusjonerte studiesteder skulle bli videreført. NHO, Norges varemesse og Institutt for energiteknikk støtter dette i Romerikes Blad i går. Rektor Kurt Rice sa til NRK i går at problemene ved Kjeller som studiested har vært kjent i 20 år. Mener statsråden omfordeling av virksomheten mellom studiestedene er i tråd med fusjonsavtalen dersom Kjeller blir lagt ned, og bør ikke en 20 år gammel problemstilling bli gitt tid til å bli utredet skikkelig? Statsråd Asheim. Når det gjelder å gi det tid til å utrede skikkelig, så er det jo nettopp det jeg svarer på ved at utredningsinstruksen er ganske klar på dette. Men det er også helt riktig at nettopp det er en 20 år gammel problemstilling den gangen Høgskolen i Oslo og Høgskolen i Akershus skulle fusjonere, som nå er forandret i den forstand at vi sier tydelig og har klare forventninger til institusjonene våre, både på kvalitet, oppfølging av studenter og så videre. Men Stortinget har også sagt helt klart at for eksempel campus og bygg, det er noe som styrene selv skal, som representanten påpeker, ha beslutningene over. Det betyr, president, at det er litt krevende med å være ansvarlig statsråd på et område som dette. Det er at det foregår en ganske aktiv samfunnsdebatt der ute, og jeg er helt enig. Jeg følger nøye med på den, og jeg hører både stemmer for og imot. Men det er altså slik at mitt ansvar er nå å ikke gå for langt inn i å skulle gi signaler eller noe sånt som det. De statsrådene før meg som har forsøkt på det har fått påpakning også av Stortinget for det. Men samtidig så er det slik at den utredningsinstruksen gjør at man tror også man får et bedre grunnlag for å diskutere dette og se helheten, i stedet for at det nå flyr påstander frem og tilbake i media.